Johannes Klæbo er drømmemannen, helt oppriktig. Ja, det er jo du som er sidekjæresten min, da. Her vil du ha en finger opp, Johannes. Kjøy! Å, fy faen, pulsen kommer etterpå. Det er torsdag. Jeg skal på senkveld i dag. Jeg må jo fikse meg selv og ordne meg selv. Jeg har nemlig invitert med Johannes. Johannes Klæbo til å ta litt av økt etter vi begge har vært på senkveld. Så det blir gøy. Jeg har jo ikke trent med Johannes på en veldig god stund. Helt siden vi så på rulleski sammen i Trondheim. Det er jo dritlenge siden. Så det blir gøy. Se hvordan jeg ligger an. Han er jo sprek som en Ingnes. Så det er klart at han kommer sikkert til å løpe fra Gud og Værmann. Nei! Briller i ask. Se på den fallende skikongen som ikke kan stå på ski. Du vant uten publikum for deg. Å, herregud. Du, hvis ikke du ler av meg, Johannes, så klikker jeg på deg. Jeg kødder ikke. Uansett hva jeg sier, så skal du le. Tusen hjertelig takk. Lykke til, gutten min. Vi snakkes etterpå. Ja. Å, Johannes er så pen. Man kan jo faktisk si at Johannes Klæbo er drømmemannen. Helt oppriktig. Ung, nydelig, verdensmester på ski. Altså, hva faen mer trenger du? Jeg er litt nervøs. Velkommen til deg, Vegard Hall! Klart da, Johannes! Veldig bra. Ikke vær så blyg. Dere kjenner hverandre fra før, sant? Vil du fortelle, eller skal jeg? Opp til deg. Nei, oi! Nei da, vi kjenner hverandre ikke så godt, det skal sies, men jeg har vært veldig fan av Johannes, for jeg synes han er ekstremt flott. Jeg flørte jo mer enn jeg egentlig burde med Johannes. Men jeg vet ikke hva som skjer med meg. Jeg kødder ikke med hver gang jeg er med Johannes, så blir jeg bare sånn... Jeg får så lyst til å være at vi er et par. Pernille, hun liker jeg. Jeg liker Pernille, men det er veldig irriterende å se han du liker veldig godt være sammen med et annet menneske. Jeg tror du er egentlig litt smugforelsket. Ja, ja, absolutt. Det er klart at det norske folk kommer ikke til å godta at jeg blir den hesten du rir på. Det kommer jo... Da setter det foten. Ikke kom her og kom med den svære gampen fra stokken. Altså, jeg elsker å sette ut Johannes, og det er så enkelt. Han er så direkte, jeg klarer ikke å være sånn. Så det er så gøy å sette ut. Hvis jeg bare sier sånn, tiss, klitoris, så blir han helt sånn. Kan du ikke si det på? Morfaren står her og hører på. Kan du si det? Så blir han veldig stresset. Det er bare å si litt sånn rumpe og tiss. Så blir han veldig stresset. Da. Tenk å si tiss til Johannes Klæbo på TV. Åh, jeg blir så flau over meg selv. Jeg skjønner ikke hva jeg driver med på TV. Ha det! Vanligvis er det jo jeg som alltid tuller med at meg og Johannes er kjærester. Oh. Du er veldig kjekk, selvfølgelig. Jeg elsker Johannes! I love you! Nå endelig, så var det Johannes. Nei, men det som jeg har sagt mange ganger, da, det er jo du som er sidekjæresten min. Da. Ja. Og det er jo helt oppriktig også. Og det er jeg helt enig. Så jeg gleder meg til å få tatt et bilde nå, så skal jeg legge ut bilder av sidekjæresten min. For det er så lenge mellom hver gang. Altså, da blir jeg glad. Når han tar det opp, da blir jeg sånn. It's real! It's gonna happen! Da går jeg inn i det med en gang. Det er derfor det er nesten skummelt når han sier det, for da blir jeg veldig sånn, åja, ok, greit, men da skal vi gifte oss, da. Det er faen meg, men det, der er kjæresten, den ekte kjæresten din jævlig heldig, da. At du er bare utro en gang i året. Det er jo veldig skjønt, da. Så det tåler jeg, da. Ok, det jeg tenker, skal vi løpe litt i den bakken? Ja. Og så er spørsmålet om vi må ha litt styrke, det kan vi jo se på. Du vil ha 60 meter? Ja, fy faen. Vi tar kappløp. Jeg synes det er veldig gøy at jeg på en måte tar litt styring av på det her nå. Ja, jeg er jo med der først nå. Jeg er jo veldig glad for det. Johannes, så endelig. God! Endelig! Men jeg kan jo bli en del av ditt team, Johannes, ikke sant? For da kan jeg planlegge sånne høkter som deg. Ja, jeg gleder meg. Å, fy faen, pulsen kommer etterpå! Ja, den. Jeg synes det er så fascinerende å høre på pulsen din, Johannes, om du har den eller ikke. Jeg har puls, ja. Mm. Jeg ser skikkelig sånn ut, gutten min. Kjører vi! Å, fy faen! Etterpå er det første måte å gulve en telliter rosévin. Da vinner du. Da tar jeg det. Kjør! Johannes, ikke så fort! Jeg har ikke mer futt! Helvete! Fitte! Fitte! Å, kan du bare late som at du puster i hvert fall, da? Ja, sånn, ja. Kjempebra. Nå er det styrke. Godt jobba, Johannes. Herlig. Å ha en sånn personlig trener som her er jo helt sykt. Nå er det 10 halve burpees. Ja, den greier jeg til. Ja.
Da kjører vi. 10 stykker. Klar, ferdig, gå. 1. Hopp. Nei, kom igjen. 2. 3. 5. 6. 7. 9. Og 10. Det var bra. Å ja, hva gjorde du? Jeg har ikke teknikken. Klarte ikke å henge med på tempoet ditt engang. Greit, Johannes. Det er kanskje du får det. Så skryten her må du bare ta. Ja, takk. Jeg gjør det veldig fort. Det betyr veldig bra. Mye når du sier det. Altså, my life has led up to this point. At jeg endelig kan være bedre i et eller annet treningsgreier enn Johannes. Du er sikkert 10.000 ganger bedre min Johan når jeg møtte deg første gangen her. Ja, det kan jeg være enig i. Det har jo skjedd mye med kropp og sjel hos meg. Altså for 2 år siden da vi rullet rundt på de der rulleskia og jeg så ut som drita ut av Anita, så har det jo ting absolutt skjedd. Jeg har jo trent jevnlig i 2 år. Med treninga så har jeg på en måte blitt mye mer mentalt sterk. Endelig så fant jeg på en måte den nøkkelen. Så jeg vet at hvis jeg har det litt dårlig, eller ting er litt suset opp i hodet på en måte, så er det liksom, svaret mitt er vel litt sånn, jeg føler meg bedre av trening. Hvordan går det i nytt hus? Du har jo endelig flyttet hjemmefra. Jeg synes det er uvant, altså, enda. Det er jo godt å slippe å ha liksom, faderen som kommer ned og spør ja, kan vi gjøre det og det, skal vi gjøre det og det, eller... Det er jo en frihet da, som er jævlig deilig. Ja, men så må jeg jo også vaske klærne mine og lage maten og det er jo, ikke at det er noe... Det er ikke sånn at det er så sinnssykt problem å gjøre det, det er bare at det er et tiltak. Ja, men der må vi skjerpe oss, Johannes. Ja, jeg vet. Det jeg føler på når jeg er med deg, vet du hva det er? Helt oppriktig. Det er at jeg er så redd for at du... At det norske folk skal tro at du ikke burde henge med meg, for da får du dårlig rykte. Nei! Ja, du føler ikke på det? Fordi jeg er på en måte han tjukke som røyker og drikker, liksom. Jeg tror ikke folk kunne brydd seg minner. Jeg tror folk bare synes det er artig. Det er det jeg føler som jeg må si til familien din nå, hvis vi skal henge sammen noen. Så jeg bare sånn, slapp av. Jeg skal ikke prøve å stikke en finger inn i rumpa på sønnen deres. Jeg skal ikke prøve å presse igjen sigg og alkohol. Jeg er voksen nok til å ta mine egne valg. Jeg klarer jo, jeg står for det jeg gjør. Her vil du ha en finger opp, Johannes. Det kan ikke trenger komme ut. Nå orker jeg ikke mer. Nå har vi 60 meter. Nå er det 60 meter. Nå kommer hele Norge ut og tror at du har lyst på en finger i rumpa, Johannes. Det må vi avklare med mora di før vi slipper deg av siden. Fy faen, nå kjenner jeg at det trykker i bryst. Jeg har ikke gjort det på drit lenge. Jeg tror ungdomsskolen var siste jeg gjorde det. Ja. Målet er her. Ja. Så skritter vi bare. Ok, så vi kjører 60 skritt. La, vet du, hvor mye er 60? Er det sånn? Cirka sånn. Vi teller nå. 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Altså, Johannes har vært så nydelig at han har invitert meg ut på fylla. Jeg vet ikke om jeg klarer å henge på, men jeg skal gjøre så godt jeg kan. Og det er derfor jeg da har lagt en ødeliten plan til hva premien skal være for denne lille 60-meteren. Taperen må spandere alt drikke. Fra vi drar til vi kommer tilbake. Ja. Greit. Ok, er du klar? Klar. Ferdig. Gå! Magen er ute! Da blir det meg, da. Skal jeg legge en bankkort og alt, og så skal jeg bare sånn... Fy faen. Nei, jeg skal ha den, ja. Vegard! Åh, så jævlig. Jeg skal spandere alt når jeg skal ha med Johannes Klæbo på byen. Det er én vodka Red Bull, det. Så ligger han langflatt. Én! Det er den billigste personen du kunne ha valgt. Ja. Ok, men nå må du hjem til Trondheim, og jeg hjem til Stokke. Her, sånn. Jeg er glad i deg, Johannes. Jeg er glad i deg også. Nå må jeg hjem. Du skal den veien her, du også? Ja, vi skal faktisk.